Hei, det Lysglimt i Alliansen. Jeg nede på Gran Canaria, jobber med helse og jobber med å bygge oss opp til kamp i 2020-2021 videre fremover. Det jeg vil gjøre nå å oppsummere litt grann det året 2019. Det har vært et helt fantastisk år, og det var det kanskje ikke alle som trodde det skulle bli. Sånn at vi har virkelig stått på og fått til utrolige ting i 2019. Det først og fremst for grunn av innsatsen til alle som Alliansen-supportere. Alle stegene som gjort, store, mellomstore, mellomsmå, små, alt som gjort det sammen. Fantastisk organisasjon, fantastiske mennesker. Det gjort så utrolig mye, vi har kommet mange til, falt noen ifra. Men sammenlagt så vi mye sterkere nå enn hva vi var for et år siden. Og enda mer spisse på sannheten og tar enda mindre politisk korrekte hensyn, og det det som så viktig. Vi har mistet noen, kanskje karrierister og folk som ikke tåler motgangen så godt, tåler på en måte dette her med å være sandrulig og så videre. Sånn det. Men alliansen enda mer verdifull nå, fordi vi enda spissere, enda tøffere, enda mer sannferdige og sandrulige. Vi sier sannheten rigget enda mer for det videre. Nå det snart. Jeg kan ikke se for meg noen ting som holder oss på en måte igjen. Vi peker på hva som problemet. Det som holder oss litt igjen må være at vi må ta litt hensyn til og ikke miste plassene våre i sosiale medier og sånn. At vi på en måte bare børne de ut. Det vel kanskje det hensynet som man gjør at man kanskje holder litt igjen, men det altså en takhøyde i de interne diskusjonene når vi treffes internt. De eventene vi har hatt, de konferansene, julebordet i fjor. Fantastisk, og Skansaforum som vi har vært med og deltatt i og hjulpet til å få til å skje, fantastisk det og de treffene vi har når vi ute og samles og så videre her på Gran Canaria, og i det hele tatt det så bra, så nå må vi bare jobbe videre med oss og gjøre det vi har gjort. Og hvis vi skal gå gjennom året da, så på en måte de største tingene. Det jo selvfølgelig, dels det valgresultatet som gikk kjempebra. Altså fem ganger i Viken fylke, Østfold, Akershus, Buskerud, 0,5% i Drammen kommune. I Lillestrøm by fikk vi 0,9%. Nesten 1%, det et helt fantastisk valgresultat. De nye folkene som var med og med, altså våre venner i Drammen, Folkebevegelsen, Norges grunnlov, fantastisk. Per Olav Breivang, Inga Grøndal og alle andre, det mange, mange. Det fantastiske resultatet i Drammen kommune og i Viken fylke var jo, de fikk til, fantastisk. Så selvfølgelig hele denne debatten med Arendalsuka, som vi da la opp til og navigerte på en helt fantastisk måte. Pressemeldinger, presse opp, og satte hele Arendalsuka på hodet. Hele det politiske Norge, alle pratet om det. Arbeiderpartiet viste sitt sanne, stygge ansikt, og mange andre også. Arendalsuka da på, og stort seminar, og av, på, av, på, av. Også en stor kjenge til antirasistisk senter, løgnerne i antirasistisk senter, en helt subversiv, destruktiv organisasjon som da fullfinansiert av Høyre, av de subversive, destruktive, globalistiske, verdenssionistiske kreftene i Høyre og Fremskrittspartiet, pumper penger inn i antirasistisk senter for at de skal ødelegge for sånne som Alliansen, så klarer vi på en måte å navigere dem rundt og danse dem rundt. Det helt fantastisk det vi har fått til, helt fantastisk. For nå, Arendalsuka hadde jo et seminar om alliansen skulle få være med, og så inviterte de antirasistisk senter som fikk da stå der og spre sine løgner og sine narrativer, sin falskhet, med da ledelsen i antirasistisk senter, Rune Berglund Steen og da Ervin Krohn. Bare løgner og svineri og falskhet fra den organisasjonen. Allikevel så bestemte Arendalsuka, nei, ytringsfriheten det viktigste, og alliansen ble invitert med, så da måtte disse menneskene mobilisere enda mer. Arbeiderpartiet sa, da trekker vi oss fra Arendalsuka, som jo åpenbart en ren løgn, men det beit de på, så snudde de, og så fikk ikke alliansen være med likevel. Så det alliansen har oppnådd jo bare helt fantastisk ved synet for alle, at det bare falskhet, løgn, maktspill, alt sammen, alt prat om
Ytringsfrihet og alt prat om mer åpenhet, mer demokrati, det er bare løgn alt sammen. Alt er falskhet og løgn. Det er helt fantastisk hvordan vi klarte å spille ut dette her. Og det, i all beskjedenhet så tar jeg på meg en del av æren for det selv. For det jeg hadde tenkt ut, og det er mye sånn jeg jobber, jeg sitter og mediterer på stranda og går, tenker på en måte som sjakk, ikke sant? Norge er jo verdens beste på sjakk, og det er vår gode venn der som har lært oss mye. Så det er sånn jeg tenker og jobber, og vi skal, det er mye sånt som er planlagt fremover også, og det er det jeg sitter og jobber med nå, masse notater, og jeg tenker liksom disse stegene frem. Men det er Arendalsuka helt fantastisk. Dette stuntet med disse komikerne, det var jo noe annet som var helt fantastisk. Jeg er så glad for at jeg gjorde det. Det var nesten helt og holdet min strategi, min tanke, hvordan jeg satt opp, hvordan jeg rigget opp, og hvordan jeg klarte da også å forlede nesten, skal jeg si. Det gjorde jo ikke det. Disse komikerne, de driver jo bare med løgn og fanteri og driver med andre og alt mulig. Jeg satt dem opp, og så beit de på en måte på kroken. De tenkte at ja, ok, vi tar den plassen, og så kan vi lage noe morsomt ut av det. Men når de da var i og sto på listene, så hadde de da en pressekonferanse hvor de ville kaste meg og så videre. Det er jo ikke mulig, og det er jo sånn alliansen er rigget opp. Og i stedet så gjorde de idioter av seg selv. En utrolig dårlig pressekonferanse, utrolig dårlig energi. Jeg liker dem, og de er kompiser, og alt er greit. Men de trodde de skulle lure meg, og de trodde de skulle lure alliansen, men det ble omvendt. Og det er det som er så fantastisk, og det er der vi klarte. Og disse komikerne, de har jo... De tror de har carte blanche da, til å kødde med alle andre, og det gjør de hele tiden. Og der navigerte vi dem trill rundt, så de møtte seg selv i døra. Ikke bare komikerne selv, men de er jo representanter for NRK, som er hjernevaskingsinstitusjonen i Norge. Vi lurte jo NRK trill rundt også. NRK som jo har sagt, han gikk ut, de har en etikkredaktør som selv er uetisk, så det holder. Men... etikkredaktøren, han har gått ut og sagt melding på NRK at alliansen skal vi ikke dekke, lysgrunn skal vi ikke dekke. Og så klarte jeg likevel å snevle dem inn i dette her, ikke så fantastisk. Og så gjorde jo de da dette grepet med den videoen, jodd-svin-videoen, som jeg ikke hadde noe med å gjøre. Overhovedet ikke, ikke noe idé eller noen ting, og jeg vet ikke hvordan den kom opp, eller... Jeg velger å tenke at den kunne ha dukket opp uansett, men jeg vet ikke om det, jeg vet ikke. Men i hvert fall i den konteksten at de plutselig sto på alliansens lister, og alliansen er det eneste partiet som åpent kritiserer sionismen, Israel, jødestaten, verdenssionismen på veldig lang tid, og som har på en måte gjort en seriøs debatt ut av dette og løftet opp denne debatten på en helt annen måte gjennom å angripe de institusjonene som holder det tilbake, så klarte vi der også, ikke sant? Den største skandalen i NRK internasjonalt på mange år, på mange, mange år. Skikkelig ripe i lakken til NRK, og den var på en måte, altså uten de grepene vi har gjort, så hadde ikke den ripa i lakken vært like stor. Så der også har du det igjen. NRK angriper alliansen, NRK angriper meg. De får en forfyllet gammel professor til å si at dette minner han om nynazisme, og de kaller det for kontroversielle partialliansen og så videre. De angriper oss, og så klarer vi å tørne det til at de får en skikkelig ripe. En skikkelig ripe har NRK fått. Skikkelig, altså. Det er det å få til å gi NRK propagandakanalen som er så destruktiv og ødeleggende, og gi de en skikkelig ripe. Vet du hvor vanskelig det er? Jeg hadde jo ikke tenkt ut nøyaktig at det var det som skulle skje akkurat på den måten, men jeg visste at energien var der, og så visste jeg også det at når de angriper oss, så kan vi da snu den energien gjennom å spille med dem. Det fikk vi til på altså, en helt fantastisk måte. Altså, det er, jeg må i all beskjedenhet få lov å si at vi har fått til utrolige ting, og at jeg også har gjort en veldig god jobb i 2019. Vi må huske at 2019 begynte med at vi ble angrepet av Resett og av Dokument og Rights fordi jeg påpekte en del sannheter om dette
Holocaust-senteret ute på Bygdøy, og det Holocaust-narrativet, som jo er et helt politisk narrativ. Det handler ikke om historisk sannhet i det hele tatt. Det handler bare om kontroll i Israel og globalisme, og krigen i Midtøsten, og det er så masseinnvandringen, det må aldri skje igjen. Alt det henger på det. Og det gikk jeg på, det får man ikke lov å gjøre. Og selv Resett, da, som jo er på en måte gode venner i alliansen, støtter Resett med penger jeg har gjort fra første dag, de, til og med de følte at de måtte tørne på oss, men så måtte de skrive en artikkel hvor de skrev sannheten, og det er også helt fantastisk, for der står det jo i den artikkelen at Holocaust-narrativet, det henger ikke på greip, tallene stemmer ikke, det er helt fantastisk hvordan også der det kan si at det året 2019 og alt det fantastiske som skjedde der, det skjedde jo der. Det som da skjedde når de angriper på den måten, det er det at noen av de som var i alliansen dessverre tenkte så at nei, nå tør jeg ikke mer, nå vil jeg ikke mer, nå er det over, og man kan ikke si det, og man kan ikke si noe om Holocaust og antirasistisk senter og Holocaust senter og Israel, og nei, nå er det, og så angrep Resett, ikke sant, og da hoppet noen av, og da begynte de en destruktiv prosess hvor de da snakket med noen av de, hadde jo da kontakt til alle supporterne våre som vi har på mailinglista og så videre, og begynte aktivt å ødelegge dessverre. Tok med seg en del folk over til andre partier, begynte å jobbe med andre partier, begynte å snakke i kulissene dårlige ting om meg, og det var en blow rett og slett, men de klarte ikke det som de på en måte ønsket og ville, og, eller som de på en måte... Altså, det er jo bra, folk er glad i dem fremdeles, ja. det er fine folk, og de har på en måte hjertet på riktig sted, men de er også programmert, ikke sant, av globalismen og verdenssionismen til å tro at når man da går imot det, når man sier visse ting, når man nevner liksom at Holocaust-narrativet ikke henger på greip, så da er det over. Og da tenkte de at nei, da må vi jumpe ship, og så gå over på et annet ship. Men vi har jo klart da likevel, vi er sterkere nå enn vi var for et år siden, og vi har klart å få til fantastiske ting. Fantastiske ting. Alle i det politiske Norge, velgere, veldig mange vet hva alliansen er, hvem vi er og hva vi står for nå. Vi har en sånn tydelig posisjon. Men det som da skjedde var at de hoppet av. Og det var jo veldig leit, men det er sånn man må regne med. Dette her er jo en informasjonskrig, en narrativ krig. Så der på en måte mistet vi en del ressurser da, vi mistet en del penger og inntekter vi kunne hatt, og det ble en del ødeleggelse, og det har jeg måttet bruke mye av året nå, 2019, på å rydde opp i. Det har vært en av jobbene mine samtidig som jeg har gjort alt det andre. Men da likevel så gjør vi altså femgangeren i Drammen kommune, vi gjør nigangeren i Lillestrøm kommune, altså, og får all den PR-en og får alt til alt dette her, som det hadde de ikke trodd som hoppet av, og spesielt ikke de som ødela så mye for oss gjennom da å trekke seg ut, og de, ja, de gjorde en vurdering, greit nok. Mange av de er velkommen tilbake, ikke alle, men mange av de som hoppet av er velkommen tilbake. Vi strekker på en måte ut en hånd, og det gjør vi til veldig mange. Alliansen er en åpen plattform for de som sier sannheten, så hvis du er sandrulig, hvis du sier sannheten og at du kjemper for å få frem sannheten og mot løgnene, så er du velkommen til alliansen. Det er også en åpen hånd til deg. Men det skjedde altså så mye, komikerne. Det at vi har på en måte gitt oss en veldig ripe i lakken til antirasistisk senter og Holocaust-senteret, det også er veldig, veldig viktig, altså. For det, ingen har angrepet dem på løgnene deres på veldig lang tid. Vi har frontalangrep på dem. Samtidig frontalangrep på Fremskrittspartiet. Høyre, globalister, køks, alle sammen der, det er de ikke vant til, for det politiske systemet har klassisk vært sånn at du har et styre. Det har vi ikke i alliansen, ikke sant? Det er bare meg, og i et styre så kan du påvirke, hvis det sitter 7-8-9 mennesker, så finner du den mest påvirkelige, den, og så sprer du det, og så er det bare råttenskap og politikk, det er minste felles nevnte, men det har vi ikke i alliansen, ikke sant? Så det er jo flere og flere som bare måper, nå er det over, ikke sant? For nå har vi sagt det, og nå har vi sagt, men igjen og igjen og igjen så viser det seg at det går, fordi vi har denne modellen som vi har. Fantastisk. Vi er jo med, altså, det er så mye jeg må tenke, jeg har litt notater her, om
alt som har skjedd, og jeg kan ikke dra opp alt, men altså bare gå gjennom Facebook. Vi er vant i pressens faglige utvalg. Det er bare så utrolig mye. Nå senest er det jo Brexit, ikke sant? Nå blir det Brexit. Fantastisk. Det er en del av det energifeltet som alliansen på en måte representerer i Norge. Vi er det. Og det også er en fantastisk seier med Brexit. Men kampen er ikke over, fordi Toryene og Johnson selv, han er globalist og sionist og verdenssionist, så det er en delseier som er på en måte basert på at folket reiste seg og fikk stemt gjennom Brexit, men kampen fortsetter, det er mye, mye mer som må kjempes, men det er en fantastisk delseier, og blir det Brexit, så øker det sjansen for Svexit og våre venner i Alternativ for Sverige, skal vi hjelpe, og det også har gått veldig bra, jeg har vært på flere møter med dem, og vi har vært på seminar, og det er energi og fantastisk, og det er jo bare å invitere alle til å være med videre, se videoene og kjempe videre. Nå er det stortingsvalget 2021, som da er neste stopp. Det er valget i USA, som er da i november 2020, skal vi være med. Og så har vi begynt å forberede oss også hvis det blir nyvalg i Sverige, som det fort kan bli, så mobiliserer vi og hjelper våre venner i Alternativ for Sverige, og også kanskje våre venner i Sverigedemokraterna, som tross alle deres brister er de to partiene sammen. Jeg spiller en slags energi sammen som vi skal spille på begge delene. Så der jobber vi, og jeg kommer til å sette inn giret etter hvert som våren kommer hjemme i Norge, og årsmøtene, landsmøtene til de store partiene kommer, Fremskrittspartiet, Høyre, Arbeiderpartiet, alle sammen. Vi blir antagelig og forhåpentligvis kvitt både Venstre og KrF nå. Fantastisk, kjempebra. Åpne muligheter for alliansen det også, og vi har vært med også på å knuse ikke minst Kristelig Folkeparti og alt som skjedde der. Sånn at, og Venstre er jo, altså det har alltid vært håpløst, men ja, nei, ikke hvis du går langt tilbake, men i moderne tid så er det et helt håpløst prosjekt, så det er ingen vil savne det, bare få det vekk. Så, og det, alt det er alliansen en del av. Vi ser nå at de snakker om alliansen, utrolig mye prat, altså, skal jeg love dere, og jeg får rapporter og rundt omkring, de er i fornektelse, fortielse, NRK gikk ut i eksplisitt fortielse, alliansen skal vi ikke prate om. Arendalsuka har vært litt det samme, og vi skal bare, så vi har gjort veldig mye riktig, vi skal bare fortsette å gjøre det vi gjør, og trykke på videre. Og alle disse løgnerne, de skal vi dra ned. Vi har gitt kjemperipet til så mange løgnere i 2019, og det skal vi fortsette med i årene som kommer. Det er fantastisk. Det vi har fått til, det er helt fantastisk. Og igjen, dette i all beskjedenhet, jeg har, mener jeg selv, jobbet og fått til veldig mye i 2019 som mange ikke trodde skulle være mulig. Gjennom ikke nødvendigvis antall timer man jobber, men gjennom å tenke og klokt og navigere og i det hele tatt. Så det er viktigere å gjøre riktige ting enn også liksom antall timer man på en måte sitter og tenker. Det er sjakk. Ikke sant? Det er å gjøre riktige grep, og nå driver jeg og tenker opp i hodet og planlegger liksom de neste grepene videre. Ok, det var året 2019. Takk alle sammen, takk alle alliansensupportere som er med, alle som har stemt på alliansen, jobbet for alliansen, fortalt en sannhet, alle sammen. 2019 var fantastisk. Da blir det om et år så blir det oppsummering av 2020. All right, med hilsen fra Gran Canaria.